Hæ? Nei, kom inn. Ja. Ja, skal du bare like, va? Nei, jeg skal ikke det. Kan jeg si beskjed da? Ja, altså, jeg kan ikke komme her. Nei, så må jeg se til deg i går. Vil du ta det inne her, eller vil du stå her? Nei, men du kan ikke. Sånn som jeg sa til deg i går, så er det viktig at du får det dokumentert på lyd, at du blir gjort kjent med rettigheter. Ja, men da kan du bare ta det på lyd her nå, så kan vi gå. Ja, jeg har opptaksutstyret mitt oppe. Ja, men da kan du ta det med dit. Vi tar ikke av. Nei, nå har hun vært og snakket med deg og sagt nei, så det holder da. Vi har vært her før, vet du. Så vi kan og vi kjenner opplegget. Hvem er du? Faren. Ja, du må høre hva hun sier. Når hun sier hun ikke vil det før, så er det ferdig med det. Så du bør nok lese hva som står i, altså jeg sa det jo til deg på telefonen, at du bør lese hva som står i FN-menneskerettighetskomiteen, at menneskerettighetsforsvaret har en viktig rolle. Og dere har implisert det til å møte et avhør, og så har jeg opptatt spørsmålet til å avhør. Ja, jeg vet det. Nå har jeg gått og sier at jeg ikke vil. Du vil ikke? Nei. Så da kan man bare gå, så må dere dekke det å ha tatt arbeidstjeneste. Ja, det er bare å sende en krav. Mm. Men nå er det jo sånn at det blir ikke et avhør i dag. Nei, men jeg har jo allikevel en måte møtt. Ja, vi tar det med lederen min, sånn at du kan få... Filmer du, eller? Nei. Nei. Hvorfor skulle jeg det? Nei, hvorfor skulle du det? Ja, men om så hva, så betyr ikke det noe. Hva snakkes med? Da går vi bare. Ikke? Ja, bare gå. Du har sagt nei nå. Hun kommer jo røsten. Hun vil ikke være med på kontoret for å få gjort kjærlighetene. Tenker du at det holder at hun... Men hvem er det? Jeg er faren. Du er faren, ja. Okay. Ja. Det er bare før jeg svarer noe som jeg vet ikke om det. Nei, altså, da har du møtt... Nei, jeg er bare sjefen. Hvis du har møtt, og du sier åpent at du ikke vil forklare deg, så skriver vi ned et forsøk på forklaring at du ikke husker det. Men dere må jo uansett dekke det jeg har tapt arbeidsfortjeneste. For? Fordi at jeg har måttet ha møtt her i dag. Ja, du er pliktig å møte, så ja, du, kan få, du kan få en, du kan få en du kan få en bekreftelse på at du har vært her, at du har møtt her. Men det er det vi kan gjøre. Og, vi kan ikke dekke arbeidsfortjeneste. Nei, hvis jeg ikke får... Men hva jeg skal ha, da? Men du må snakke med arbeidsgiveren din, og så kan du få en bekreftelse for oss at du har møtt her. Ja. Det kan vi gjøre. Prøve så da kan han sende oss en mail, og så kan han få en bekreftelse på det. Ja, da må du bare ta igjen en advokat. Så mye ro? Det er ikke ro, da at du blir kalt inn. Sånn, det er jo veldig stress for alle parter her, at vi skal drive og sende mailer, og vi skal drive og ringe. Jeg har ikke tagget ut meg. Ja. Jeg forstod på etterforskeren at du hadde sagt at du ikke ønsker å komme i dag. Ja, men jeg har ikke fått noe beskjed om at jeg ikke trengte møte. Så hvis jeg ikke trengte møte, så hadde ikke jeg fått her i dag. Jeg kjenner ikke til beskjeden som var gitt og ikke gitt, men arbeidsgiveren din kan få en bekreftelse på at du har møtt hvis det er en tekst på tapt tid på jobben. Vi får se om det ordner seg. Det kan han få. Da tar jeg det videre med advokat. Ja, det er flott det. Hva advokat er det for? Mikael Hetland. Ja. Men dere har ikke sett fra meg og familien. Men jeg diskuterer ikke saken. Du hører ikke på meg. Jeg kjenner ikke saken. Jeg bare forteller hva jeg kan gjøre. Ja, men, nå har du møtt, så skriv med at du har... Dere har tilfølgelig sett meg. Vi tar det i et avhør. Okay, så dere vil kjøre på det hele? Jo, dere har lyst til å komme her for en masse folk. Nei, men det gir jeg faen i. Ja, det gjør ikke. Men du ønsker ikke forklare, det skal vi skrive ned at du ikke ønsker forklare. For dere prøver å kriminalisere mitt menneskerettighetsarbeid. Ok, ha det bra. Nå er vi ferdige.